Ja, kjære landsmøte. Jeg heter Anne-Gine Hestetun, er i dag fylkesordfører i Hordaland og leder av fellesnemnda i Nye Vestland, og skal gjøre alt som står i min makt for å bli første fylkesordføreren i Nye Vestland. Og for de som lurer, for de vet det, det pleier å være vanlig. Jeg er fra Årdal i Sogna, ekte Arbeiderpartibygd, Sankt Hilmar, og men det tåler hordalendingene godt. By og land hand i hand er en forutsetning for en samfunnsutvikling vi slest for i Arbeiderpartiet, og som samsvarer med distriktsutvalgets innstilling. Arbeid til alle er jobb nummer én. Dette krever større lokale fullmakter. En av grunnpilarene skulle i hvert fall være det i regionutviklingen. Regionene våre er ulike. Det er næringsgrunnlaget også. I Vestland er vi tunge på energi, leverandørindustri, havrommet, prosessindustri, reiseliv, landbruk, shipping og med sterke kompetansemiljø. Omstilling må gjennomføres der næringene ligger og der folk bor til hverdags. Derfor trenger en desentralisert virkemiddel i kraft av forskningsmidler og nærings- og utviklingsmidler. Innovasjon Norge og SIVA er viktige virkemidler for å realisere verdiskapende næringsutvikling. Likeens regionale forskningsmidler. Dette fordi det grønne skiftet skal mellom annet realiseres gjennom teknologiutvikling og omstilling. Vi skal nå omfattende klimamål, mellom annet gjennom reduserte utslipp i transportsektoren og større satsing på kollektivtilbud. Utbygging av bredbånd skal sikre nye måter å jobbe på. En må tåre å styre utvikling slik at en får statlige arbeidsplasser over hele Norge. En må tåre å bygge disse kompetansemiljøene i hele landet. Dette krever kompetanse, en desentralisert skolestruktur og vellykka etter- og videreutdanningsreformer må utvikles i nært samarbeid mellom lokale utdanningsinstitusjoner, universitet og høgskoler og arbeidslivet, om det gjelder næringslivet eller offentlig sektor. Kompetanse tilpasset samfunnet sine behov må videreutvikles slik at folk får hverdagen sin til å gå ihop der de bor. Innbyggerne våre må kjenne seg trygge. De først så lytter vegvedlikehold, rassikring, tunnelsikring og flaumsikring prioriteres. I møte med engasjerte skoleelever, som jeg har mange av, er dette alltid et sentralt tema. Men dette er også god næringspolitikk, da de fleste virksomhetene våre ligger langs en fylkesvei. Velferdstjeneste som folk trenger i hverdagen sin, må være tilgjengelig der folk bor. Kutt i regionale utviklingsmidler, det er blitt en ekstrem sport for den mørkeblå regjeringen. Dette gir ingen bærekraft. Gjennom Hordaland fylkeskommune sitt omstillingsutvalg ser vi hvor viktig disse katalysatorpengene er, og hvor mye godt det fører med seg. Mange bekker små gjør en stor å. Sist, men ikke minst, suksessen i all omstilling handler om god samhandling med de tillitsvalgte. Og kultur- og identitetsbygging er lime i samfunnsutviklingen vår. Takk for meg.